Nasjonal Samling har aldri vært mektigere og aldri vært en større folkebevegelse. Det 10 år siden partiet ble stiftet, og partiledelsen markerer jubileet med et folkemøte i Oslo. Det var et ønske om en bred front mot bolsjevikene og den røde fare, som førte til at Vidkun Quisling og en rekke andre personer i det politiske miljøet i 1933 stiftet Nasjonal Samling. Quisling hadde tilbrakt mye tid i Russland sammen med Fridtjof Nansen, og hadde sett den nød og lidelse kommuniststyret førte til. I tillegg kom den politiske erfaringen han hadde som forsvarsminister i den avgåtte bondepartiregjeringen. Målet for det nye partiet var å vise folket en vei ut av den økonomiske krisen. En vei som skilte seg fra den vei arbeiderbevegelsen ønsket å gå. Den økonomiske, sosiale og politiske utvikling i vårt land gir anledning til alvorlig bekymring, berører direkte enhver nordmanns eksistens og kan bli avgjørende for hele vårt folks arbeid. Når situasjonen er slik, er den eneste farbare vei ut av uføre resolutt å oppta arbeidet for en åndelig og nasjonal vekkelse og samle alle de krefter som har den samme positive innstilling i en aktiv nasjonal og sosial bevegelse på tvers av partiene. Det er valgkamptid foran stortingsvalget i 1933. Med valgskred som mål legger det nye partiet ut på veien for å sanke stemmer. Quisling selv er med. En fotograf ifølge hans dokumenterer det som skal bli en triumfferd rundt i landet. På fotografens bilder ser alt ut til å foregå i ro og orden, men mange steder blir ikke Quisling møtt med den begeistring han forventer. Flere steder i landet er det mot demonstrasjoner, og mange av valgmøtene utvikler seg til slagsmål. Plutselig skriker en ung kommunist: «Det er en fyr med revolver! Skal vi la oss skyte ned, kamerater?» Det var øyensynlig det avtatte signal, og der var beviselig ingen mann med revolver. Men dette ropet satte sinnen i kok, som vi vel neppe har hatt maken til her i landet under noe politisk møte. I Kristiansand 5 dager senere er Quisling selv målet for demonstrantene. Da Quisling kom nedover Ronningens gate efter foredraget, kom det en mann bort til ham og slo ham i hodet. Quisling ble stående et øyeblikk ganske forundret, og søkte så inn i handelens hus, hvor han fremdeles oppholdt seg. Folkemassen utenfor huset var rent rasende og skrek. Valgkampturnéen går videre, selv om valgkampen er på vei inn i et spor hverken Quisling eller de andre i NS-ledelsen ønsker. Det kommer imidlertid også støtteerklæringer til partiet. Enig eller ikke enig i Quislings politikk, tror jeg mange beklager den personlige og fornærmelige form valgkampen hadde tatt mot ham. Det vil sikkert interessere å høre hva Fridtjof Nansen mente om sin hjelper. Han har ofte uttalt sin glede over å ha en sånn mann til hjelp. Ypperlig administrator, selvoppfordrende og hederlig. Hans ansikt lyste når han nevnte Quislings navn. Men det hele er til liten nytte. Folket går til urnene, og etter at alle stemmene er talt opp, viser det seg at Nasjonal Samling og Vidkun Quisling ikke har fått det valgskred de forventet. Bare 27 000 personer har stemt NS. Arbeiderpartiet blir Norges største parti. Ingen NS-folk kommer inn på Stortinget.
Det er ikke før alliansen med Hitler-Tyskland og den tyske invasjonen av Norge i april 1940 at NS klarer å gjennomføre det første av målene sine. Regjeringsmakt. Over radioen proklamerer Quisling selv sin maktovertagelse og presenterer sin nye regjering for det norske folk.